Jammen var det fint her i Hønefoss. Ja. Kanskje vi skal besøke bryggeriet? Ja, kanskje det. Men...
tror jeg det. Hei alle sammen, og velkommen hit. Jeg heter Kjell Fredrik Løvo, og jeg daglig leder i Cultura Sparebank. Jeg skal ikke gjøre noe annet enn stort sett å ønske dere hjertelig velkommen. Vi veldig glade og litt stolte over at vi klarer nesten å fylle et auditorium til dette arrangementet her. Om det ikke så veldig stort, så synes vi dette veldig flott, og veldig glad for at vi får sånn respons. Jeg skal bare si litt grann om Cultura Sparebank. Cultura Sparebank en sparebank som har en spesiell formålsparagraf. Det det som spesielt med den banken. I vår formålsparagraf så står det at hele ideen med banken å skulle gi positive samfunnsmessige bidrag av sosial og eller miljømessig karakter. Det skal banken gjøre, og hvis ikke banken gjør det, så det ikke noe vits i å opprettholde banken. Og så det, kan man si at det ikke så veldig spesielt. Det mange som har den målsetningen. Men vi vant til at de som har virkelig arbeidet med sånt, det organisasjoner som kanskje av miljø, det kanskje miljøorganisasjoner eller humanitære organisasjoner, det kanskje et naturvernforbund, eller det Redd Barna, eller det Røde Kors, eller noe sånt. Og det veldig bra alt det de gjør. Men det som spesielt med Cultura Sparebank da at det en bank. Vi skal gjøre dette gjennom å drive bankvirksomhet. Og det vi så langt, så vi helt alene om det i Norge. Vi ikke alene om det i verden, men vi foreløpig alene om å ha den målsetningen, og så si at det skal vi gjøre gjennom å drive bankvirksomhet. Og bankvirksomheten vår som andre bankvirksomheter. Det vi gjør det som noen begynte med i Norge for nå snart 200 år siden, det å drive sparebank, og hele ideen å få låne litt penger av de menneskene som har litt mer penger enn det de trenger akkurat nå. Så låner banken den, og så låner de det ut igjen til folk som trenger penger, som har litt mindre penger enn det de trenger akkurat nå. Det kreditvirksomhet, og den ideen den har ikke forandret seg egentlig på disse 200 årene. Det det vi gjør. Vi låner penger av sånne som dere, det kalles innskudd, og så låner vi det ut igjen, og da kalles det lån. Eller krediter, eller garantier, eller hva det nå Og de vi låner ut til, det primært da eller ikke primært, men det en stor grad av virksomheter og organisasjoner som har de samme målsetningene som oss, nemlig at de gjennom sin virksomhet skal gi et positivt samfunnsmessig bidrag, sosialt og eller miljømessig. Det det som spesielt. Og så det sånn at det vi skal snakke om i dag jo da å få tak i penger til gode ideer og gode formål og gode virksomheter. Men det ikke da, du kan ikke, kanskje ikke, du kan låne alle pengene du skal bruke. Du må ha noe som kalles for egenkapital. Og det må banken også ha. Og de som yder egenkapitalen til banken vår, de kjøper noe som heter egenkapitalbevis. Og de som har lyst til å kjøpe noe av det, de kan gjøre det i løpet av mai måned antagelig, for da kommer vi til å tilby noe mer av det. Det å skyte inn egenkapital, det ikke å gjøre et innskudd som et lån. Så har vi fått nye måter å gjøre dette på, med å hente inn den typen penger, på grunn av teknologisk utvikling, rett og slett. Nye kanaler har oppstått, og da har dette begrepet crowdfunding
oppstått, at man bruker de nye kommunikasjonskanalene også til sånne gode formål som dette. Og det er jo da det som er dagens tema. Vi har også gjort litt av det gjennom vår crowdfunding-plattform, Kultur av Flokk. Så den skal Jannicke snart snakke litt mer om. For nå er jeg i grunnen ferdig med det jeg skal si. Nå har jeg fått fortalt dere hvem vi er, og minnet om at vi er en sparebank. Vi driver altså en forretningsmessig virksomhet, og de som kan vil lese mer om oss kan gjøre det i vår helt ferske årsrapport, som dere finner på nettet, og som snart kommer i trygt form. Der er alle de mer eller mindre morsomme tallene, men dessuten en god del mer stoff om hvem Kulturabank eller hva Kulturabank er. Så det er flere kilder til å få vite mer om oss, men det er igjen. Så da skal jeg si takk for oppmerksomheten, og så overlater jeg til Jannicke å dra dere videre gjennom dette arrangementet. Takk for meg. Så får vi se om lyden funker. Kan dere høre meg? Ja. Herlig. Og så får vi se om presentasjonen funker. Så hvis det også går bra, så er vi i gang. Nei. Flott. Før vi begynner, så må jeg bare sjekke litt hvem jeg snakker med her. Er det noen her som har gitt penger til en folkefinansieringsaksjon? Så opp med en hånd. Ja, det var en del. Ja. Er det noen som vurderer å starte en folkefinansieringsaksjon? Ja, se her da. Det er bra. Da har vi litt til dere. Kultur av Flokk. Det er altså folkefinansieringsplattformen til Kultur av Bank og noe som heter Kultur av Gavefond. Kultur av Gavefond har vi hatt en god stund, for gavepenger er noe de har tenkt på hele siden før kultura ble til. Så var det stiftelser som drev med gavepenger, som var veldig opptatt av det med kraften i disse gavepengene. Det som er veldig bra med Kultur av Flokk er at vi har samme verdigrunnlag og samme profil på prosjektene som er der. Så vi ser etter prosjekter som er bærekraftige, som er bra for mennesker, som er bra for miljøet. Det kan også være frie kulturprosjekter. Og det vi har sett er at det er veldig mange fine prosjekter som finner oss. Det er faktisk ganske få som vi må si nei til. Og det synes vi er, det er veldig viktig for oss at de prosjektene vi får inn der er bra prosjekter som også representerer Kultur av Banks verdigrunnlag. Og vi føler også at vi har veldig god kontroll på at de prosjektene vi slipper inn er reelle og er bra, og at pengene havner der de skal. Så det er ingen som trenger å tvile på det. Vi sjekker at kontoen vi betaler til faktisk tilhører de som sier at de skal ha pengene, så vet dere det. Og nå var jo Kjell Fredrik inne på dette her da. Hva trenger du når du er etablerer? Du er i en veldig tidlig fase. Nå snakker jeg om veldig tidlig fase. Du har en forretningsidé, og du har masse pågangsmot, og det må du ha, og du må være villig til å jobbe ganske lange dager for å få den til. Og så er det dette med den risikokapitalen. Hva gjør du? Jo, kanskje du bruker sparepengene dine. Kanskje du tar opp et lån med pant i huset ditt, hvis du har noe sånt som et hus. Kanskje du låner penger av moren og faren din, tanten og onkelen din, og så på et eller annet tidspunkt har du kanskje uttømt disse kildene, og du er ikke i mål enda, du er ikke blitt så kreditverdig at du kan få lån i en bank. Da kan crowdfunding være en måte å fylle på, sånn at du kan få den startkapitalen du mangler for å skape utvikling. Og nå har jeg en liten illustrasjon der, og jeg sier med en gang, det er ikke meningen at dere skal klare å lese det som står der. Det bildet står der fordi det er et av prosjektene som vi har hatt på plattformen vår, og det står som en huskelapp til meg for at jeg skal huske å nevne det prosjektet der. Så dere trenger ikke å lese det som står med små bokstaver. Der ser dere bildet av noen østersopp. Det var Siri Mittet som har firma Gruten AS, hvor hun har funnet en fantastisk uutnyttet ressurs. Ingen drikker så mye kaffe som nordmenn. Vi drikker kaffe fra morgen til kveld, nesten alle sammen.
Og Siri oppdaget da at den gruten var nærmest en gullgruve. Og i flere år så laget hun da såper og skrubber og forskjellige ting og kompost av gruten sin. Og så fant hun ut at hun kunne dyrke østersopp i denne kaffegruten. Så dette var faktisk et av de første prosjektene vi hadde på Kulturaflokk. Det var Siri Mittet som kom her, og hun fikk inn altså 90 000. Og det er 90 000 mindre i ryggsekk med gjeld å bære på når du starter opp som etablerer. Og det betyr ganske mye, for lånepengene skal betales tilbake igjen. Disse pengene her er frie penger. Så jeg skal si litt spesielt om den betydningen av gavepenger, for det er liksom innmari kraftfulle penger. Det er helt frie penger som ikke krever noen avkastning. Og de pengene er helt spesielle, for de skaper utviklingsmuligheter. De kjøper fri tid for den som har de gode ideene, sånn at du slipper å jobbe deg hjel for å overleve mens du jobber med ideen din. Der har jeg en illustrasjon av en annen type prosjekt. Det er altså Ormsundveien Økogrønn. Det er en boligstiftelse hvor de skal skape boliger som folk har råd til å bo i, leieboliger, og hvor de skal sette av en del av disse boligene til folk som er vanskelig for å komme inn på det vanlige boligmarkedet. La oss si du er straffedømt, du er flyktning, du er har vært i barnevernet og skal ha et sted å bo. Sånn at det er virkelig et boligprosjekt med stor samfunnsnytte. Og de fikk da skrapt sammen, var det fikk 76 000 til startkapital til stiftelsen gjennom crowdfunding på Kulturaflokk. Så det er sånne prosjekter som vi synes er skikkelig morsomt og spennende og veldig artig å se hva det blir til fremover. Så da føler vi at vi har vært med litt på å så noen frø og sette i gang noe som kan bli skikkelig bra. Og så har jeg har stjålet et bilde fra, bare til Fredrik her, fra emisjonskampanjen vår. Egentlig skulle dette her vise at hvis du investerer 1000 kroner i Kultura, så kan vi låne ut det syvdoble. Men jeg synes også det illustrerer veldig godt hva som skjer med når du kommer med disse gavepengene. Altså, da kommer noen og så tilsetter de sin idé, sin arbeidskraft og tiden sin, og så blomstrer det opp noe som du ikke hadde klart å forestille deg da du ga den lille skjerven i starten. Og hva har vi fått til etter ett års drift? Jeg er egentlig ganske fornøyd. At vi har hatt ca. 40 prosjekter som vi har hatt der, og det har vært veldig variabelt hva de har fått inn. Det har liksom vært fra null og oppover til, la oss si, 250 000. Og det er jo da veldig avhengig av hva slags nettverk disse prosjektene har hatt, og hvor mye de har stått på. Det er ikke så avhengig faktisk av hvor god ideen er, for at du kan ha en skikkelig god idé, men hvis du legger den ut og ikke gjør noe, så skjer det ingenting, eller i hvert fall nesten ingenting. Det skal sikkert Mali snakke mer om etterpå, hva man gjør for å få en god kampanje. Og de prosjektene, 40 prosjektene, har fått inn ca. 1,4 millioner kroner. Og det er omtrent det tidoblet det gavefondet vårt har å dele ut i løpet av et år. Sånn at dette er et skikkelig kraftfullt verktøy med crowdfunding i forhold til de rene gavepengene som vi hadde fra før. Og det har vært en veldig fin blanding. Økologi, miljø, ideelle organisasjoner, utvikling. Vi hadde finansiert en plateutgivelse, en bokutgivelse, en jente som skulle starte å dyrke økologiske grønnsaker på småbruket hvor hun var vokst opp. Så det er virkelig kjempespennende å se hva som kommer. Og jeg lurer jo fælt på det som sitter her og har lyst til å begynne med noe, hva slags prosjekter dere har planer om. Men jeg kommer tilbake til det etterpå, hva vi kan gjøre for å følge opp det. Så da en sånn liten reklame for Kulturaflokk er, hvorfor skal man velge Kulturaflokk? For det finnes jo mange plattformer. Og da har jeg noen gode poenger da, selvfølgelig. Det vi kan tilby da, det er jo det at vi har folkefinansiering med en bærekraftig profil. Sånn at hvis dere har et prosjekt, så kommer det i veldig godt selskap på vår plattform. Og det, liksom, det har noe å si da, ikke sant? Hvem man omgås, hvilket miljø man vanker i, så har jo det noe å si for hvordan man blir oppfattet. Og vi, eller egentlig er det stort sett jeg, for å være helt ærlig, kan også tilby hjelp til tekst. Jeg jobber med bladet vårt Pengevirke, så jeg er ganske vant til å lese korrektur, og snu og vende på tekster og bearbeide tekst. Da. Så noen ganger er det folk som ikke har norsk som morsmål, eller de er ikke så innmari glad i å skrive. Og da hjelper jeg gjerne til litt med teksten også, så det følger med på kjøpet. Og så har vi en sånn tilleggsverdi,
Vi har et blad som heter Pengevirke, som kanskje noen av dere har sett. Ja. Og de siste året så har vi hvert nummer presentert ett eller to sånne crowdfunding-prosjekter. Og jeg skal nå ut i et nytt blad i juni. Og hvis det er noen som sitter og har prosjekter som de tror kommer til å løpe i juni, så har de muligheten til å få omtale i det nummeret av bladet. Men da må jeg vite det innen 15. april, sånn at jeg kan sette av plass til det. Så det var liksom reklamen. Reklamen for reklamen. Og da kommer det bladet ut rundt 20. juni på papir og litt før på nettet. Så det er noe å tenke på da. Hvis noen av dere har lyst, så går det an. Og da har jeg egentlig bare tenkt å avslutte min lille pitch for Kultura Flokk og gi ordet videre til Mali fra Bidra. For jeg glemte å si det da, at plattformen vår er jo nemlig levert av bidra.no. Så hvis noen har vært inne der og syns at det ligner på Kultura Flokk, så er jo det helt riktig at det ligner. Det er samme teknologien bak. Og vi har veldig god hjelp og veldig mye backing fra Bidra, så det samarbeidet setter vi veldig pris på. Vi må takke dere for det samtidig. Da sier jeg tusen takk, og så gir vi ordet til Mali. Sånn, hører dere meg nå? Ja, yes. Ja, takk Jannike. Vi setter også veldig pris på samarbeidet med dere. Vi i Bidra leverer jo til flere banker, men Kultura har liksom klart alt selv. Og det er jo veldig artig å bare følge med i kulissene. Jeg heter altså Mali Konstad Brødreskift. Jeg tror det er navnet mitt datt ut i en invitasjon. Jeg ble introdusert for crowdfunding i 2014. Det begynner jo faktisk å bli en stund siden. Da var det gjennom et sånn internship mens jeg studerte. Jeg har studert innovasjon og entreprenørskap. Og så var jeg ganske gravid og skulle føde sånn midt i semesteret, og da skulle vi ha praksis. Så jeg gikk opp på forskningsparken på universitetet og lurt på hvordan jeg skulle løse det her, da. Og så visste jeg at det var en bedrift der som het Moms Min Business. Og jeg tenkte, jeg går dit da. Jeg ante ikke hva de drev med, jeg ante ingenting. Jeg bare kontaktet dem og sa, du, jeg trenger praksis, men jeg skal føde midt i praksisperioden, så kan jeg kanskje begynne med en gang, så vi bare blir ferdig med det her. Og det var en crowdfunding-plattform for mødre. Og det her var i 2014, altså ingen hadde hørt om crowdfunding i Norge, så det var rimelig tidlig, det var før Bidra AS ble etablert til meg. Så jeg var en av de første i Norge som lærte sånn her. det ble lansert noen prosjekt, og de første gikk veldig bra, fordi vi jobbet jo beinhardt med å få dem ut. Og nå finnes ikke den plattformen lenger. Sånn er det å være først. Men jeg ble ferdig med studiene til slutt, og havnet da i Bidra i 2016. Og det er jeg veldig glad for. Jeg har jo fått to halve timer, så jeg tenkte den første er en sånn her introduksjon til hva folkefinansiering er. Og vi går jo mer og mer mot å bruke det norske ordet. Jannike spurte, tror jeg, i fjor eller noe sånt, om bruker vi egentlig crowdfunding eller hva? Og da sa vi at vi bruker crowdfunding, for det var det alle sammen kunne. Men nå vil vi helst bruke det norske, da. Nå har vi etablert en sånn her norsk forening. Og der har vi blitt enige om at vi bruker det norske folkefinansiering. Jeg kommer til å si crowdfunding mange ganger, men ja. Så vi snakker litt om hvor langt vi har kommet med folkefinansieringen i Norge til nå. Jeg skal fortelle litt om, eller jeg skal vise noen eksempler på ting som har blitt finansiert av folket. Og så begynner vi litt på hvordan man gjør det. Og så blir det kake.
Før vi da går enda litt mer på hvordan dere må bygge opp en kampanje. Det er ikke én fasit på det, men en må begynne en plass. Hvis dere har sånn enkle spørsmål, så tar vi dem bare underveis, hvis det er noe som er veldig uklart. Og så kan vi etterpå helt sikkert ta noen sånn konkrete saker, hvis dere har lyst til å diskutere enkeltting, for det er ofte veldig artig. Hva er folkefinansiering? Det er jo et tilbakevendende spørsmål. Det er jo rett og slett å samle inn små beløp og store beløp fra veldig mange folk. Det er digital innsamling, og det er forhåndssalg av produkter. Jeg liker å tenke det er en digital dugnad, men hva er det som skiller det fra bøssebæring? Fordi det er jo pengeinnsamling. Og en av de store forskjellene er at du kan ikke gå rundt med bøssa di for å be om penger til oppstartsbedriften din, eller til den syke ungen din. Eller, altså det er utrolig mange flere ting du kan samle inn penger til når du gjør det digitalt. I tillegg så er alle transaksjonene sporbare, det er veldig synlig, og de kan refunderes. Sånn at du ikke, hvis du driver med belønning og skal selge et eller annet, og du ikke klarer å selge nok, så kan vi trykke på en knapp, så går alle pengene tilbake, og du kan gå videre. Så det er utrolig enkelt. Folk som folkefinansierer, det er gründere, det er filmer, det er plateutgivelser og bokutgivelser, det er festivaler, det er å pusse opp lekeplassen, det er og noen gedigne prosjekt. Det er lokal samfunnsbygging som kan ha veldig store ringvirkninger. Og det som er kult med Kultur av Flokk er jo det som Jannicke har sagt. Hvis du går dit, så vet du at du investerer i en bedrift eller i et prosjekt som å dele en, sånn, en større verdi som du kanskje er enig i. Da. Det er jo dere som er her. vi har fire hovedtyper folkefinansiering i Norge i dag. Det er flere ute i verden, men i Norge forholder vi oss kun til fire inntil videre. Det er donasjon, belønning, lån og aksje. Og donasjon og belønning er det som går an på Kultur av Flokk i dag. Lånebasert er det som er størst i Norge akkurat nå, men det kommer vi tilbake til. Og aksje er jo utrolig spennende, men litt komplisert på grunn av regelverk. Forskjellen på donasjon og belønning er ganske lett å illustrere med de to prosjektene der. Det øverste er fra Kultura, det er denne smartmåleren. Det er et typisk donasjonsprosjekt. Veldig mange, hele 723 personer, har gått inn for å støtte det prosjektet. De forventer ingenting tilbake. De har bare gitt, fordi dette er noe som betyr noe for dem. Prosjektet under her, det er da Berg, Norges mest folkefinansierte klokke. Han som driver Berg, her har jeg glemt hva han heter, men han er kanskje Norgesmester i folkefinansiering. Han har folkefinansiert på Kickstarter, han har sikkert prøvd Indiegogo, han har prøvd Startskudd, han har vært overalt. Han er en skikkelig, han er skikkelig artig, for han går all in, prøver alt. Han har prøvd alle mulige selskap som kan hjelpe deg, bare for å teste hvem av dem som funker best. Så hvis dere skal gå en plass og lære sånn skikkelig belønningsbasert crowdfunding, så er han en plass å gå til da. Han solgte 69 klokker, samlet inn 260% av det han behøvde. Og når han hadde nådd målet sitt, så kunne han bare ringe til fabrikken i Schweiz og si «Sett i gang produksjon». Hadde han ikke nådd det, ikke noe problem. Kan han eventuelt vente neste gang. Så det er forskjellene på de to og fordelene med å crowdfunde i stedet for å produsere først, selge etterpå. Dette er da den eventyrlige veksten til folkefinansiering i Norge. Jeg har to sånne tal, sånne slider med tal på. De kommer fra en som heter Rotem Schneor, som er liksom Norges største ekspert på området. Og hvis dere vil ha mer fakta, så kan dere kontakte han. Jeg tok med det her bare for å vise den veksten vi har vært igjennom. Så her ble Bidra etablert. Her kom Kultura.
Og her er vi nå da. Og siste kvartal i fjor var det beste kvartalet ever for folkefinansiering. Og som dere ser, det er lån som er størst, fulgt av equity. Og grunnen til at de er størst er så klart at det er mye større summer i en lånekampanje enn i en donasjonskampanje. For når de låner, så kan de jo låne mange... Altså, da kan de låne kjempe mye. Da er det jo folk som bare ikke er helt klar til å ta et lån i banken. Da får de kanskje ikke det der. Og noen tar opp lån fordi de synes det går fort der. Men det er jo... ikke. Det er ikke så lett å få til på grunn av regelverk i Norge. Derfor så har vi ikke det enda til oss. Dette er talene fra i fjor. Det står på belønningsbasert crowdfunding i Norge. I fjor så tok vi inn 15,5 millioner. Og på donasjon 62 millioner. Så det er jo kjempemye. Og likevel er vi en sinke i forhold til resten av Europa og verden. Er ikke det kult? Det er et kjempepotensial i det her. Men jeg har vært litt inn på det da. Men jeg har bare tenkt for å ta dere inn i det her. Hvorfor? Altså, det her er bare en liste med eksempler på noen som kan crowdfunde. Som jeg har sagt, gründere og studentbedrifter og startups. Studenter som skal lage film. Det har vi kjempe mye av for de av. Eksamensfilmene fra Vesterdal. Så dem ser du først på bidra liksom. Artister som skal ut plate. Jeg vet ikke om dere har hørt om Christer Falk. Men han er jo en sånn, han hadde jo sin egen plattform for lenge siden. Og så gikk det en kunk, og så kjøpte vi den. Så nå bruker han bidra da. Han har fått sitt eget rom, og der legger han inn. Og alt jeg lærer dere i dag om sånne ting skal se bra ut, og dere må lage video, og det er viktig å skrive. Altså, han gjør ikke noe til det. Han bare skriver, Ole Paus skal gi ut samleplate. Kjøp her. Det går an når du er ganske berømt og har nettverket på plass. Da trenger ikke noe å gjøre så mye av det, for da går det til seg selv. Veldedige organisasjoner bruker så klart folkefinansiering. Skolekorps kan bruke det. Og på Kultur og Flokk var det en skoleklasse som var samlet inn til en symaskin, så jeg. Så det var veldig fint. Idrettslag, velforeninger, skole, alt mulig rart. Og hvorfor skal da dere velge Kultur og Flokk? Som jeg har sagt, det er noe med den visjonen, eller verdigrunnlaget som dere deler på. Veldig mange kommer til oss i redaksjonen vår og spør hvor mange brukere har dere på plattformen. Men antall brukere på plattformen, å gå til en svær plattform bare fordi du tror at da når du til flest mulig, det vet vi jo at ikke er så lurt. Det er ikke noe vits å ha 1000 likes på en post på Facebook hvis ingen av dem egentlig bryr seg. Da er det mye bedre å ha 3, men å ha 3 fans. Sånn at når dere legger ut på en plattform som Kultur og Flokk, så vet dere at plattformen er med og drar dere videre da. Så det ikke blir lurt av sånne store plattformer. Her er noen veldig, veldig hyggelige eksempel. Vi snakker bestandig om at gründerne crowdfunder, og vi skal bygge Norge, og drømmene som skal realiseres, og medmenneskeligheten i praksis og hele pakka. Men altså, Høna Sol. I det prosjektet er det en 3 minutter lang video, tatt med sånn mobilkamera, sånn stående, av at Høna Sol sitter med sine bein sprikende, for hun er jo lam, og prøver å spise og ikke klare det, fordi hun må jo fôres med sprøyte. Jeg har ikke sett hele videoen, så jeg hoppet inn, fordi det er ikke noe hyggelig å se på. Men hun samlet inn 6000 kroner for å få veterinærhjelp. Karen og Maja, de var nødt til å flytte, samlet inn 7800 kroner. Og nå nettopp hadde vi jo hanekammeratene, som var 4-5 haner, som var nødt til å flytte fra Østlandet til Bergen. De samlet ikke så mye de behøvde. Men vi gjør jo litt sånn research på det her da, så nå får jeg daglige oppdateringer på Instagram om hvordan det går med dem. Det er så koselig. Så poenget her, og så har vi jo så klart de der eggene der, som jeg innimellom bare går inn og kikker på fordi de er så hyggelige. Jeg vet ikke om dere ser hva som står her, men det står altså da, det er noe med nyktre høna, ja. Berusende bakst fra nyktre høna. Det er et kjempefint prosjekt om
nettopp, ja, ut av rus og sånn. Så det, ja, utrolig fantastisk. Og de små kyllingene, det er en gård som trenger finansiering. Det, altså, det her er grasrot. Det er der folk er. Det her er, ja, folkefinansieringen svarer på det behovet vi har for å være til nytte for noen. Og det vises jo veldig godt i de prosjektene her. Men vi har jo litt ordentlige prosjekter da. Grutensoppen, som Jannicke var inne på. Melkebonden, som tapt i retten fordi han har solgt råmelk. Og den er jo, det er jo ikke nartig, han har jo fått mye hjelp. Og Unwrapped, som da er en butikk i Arendal og Kristiansand. Dette var vel for å utvide Kristiansand. Det som er litt trist da, og dette er en sånn til dere, det er at det første dere ser når dere tenker er at de klarte jo ikke. De er jo bare halveveis så vidt. Hun har jo fortsatt litt igjen, og de har litt, altså, inntrykket der er jo at de ikke har klart det. Men de har jo samlet inn kjempe mye, som Jannicke sa. Alle de pengene der hjelper dem. Det er frie midler. Det er ting som gjør bedriften deres lett og lettere å bære. Så det vi sier til alle er, senk målbeløpet. Det er ikke noe vits å ha et gedigent målbeløp, for at det, at hvis du har potensialet til å få inn så mye, så får du ikke så mye uansett. Men det er mye artigere å gå ut og fortelle, hei, vi klarte målbeløpet vårt på 3 dager. Men vi trenger fortsatt mer. Og så har du plutselig en kampanje som har funda 300%. Det er en mye artigere historie å fortelle. Så husk på det. Husk på det. Vi kommer tilbake til det. Og den her er også fin da. De har heller ikke nådd målet sitt, men de har også samlet inn 236 000 kroner. Og hvis ikke det er bra, så har de fått det fra 324 folk. Så ikke bare har de 200 000 mer enn det de hadde før de begynte, men de har kanskje da 324 lojale kunder som kommer tilbake igjen og igjen, som snakker varmt om dem, som er stolt, fordi de har vært med å støtte den butikken. De eier den litt, selv om de ikke eier den. Og det er kanskje noe av det viktigste resultatet av en god kampanje. Så, ja, ikke bry dere om symbolene, da. Det var PowerPoint som laget dem, så det var fint. Vi har ikke noe med Bitcoin å gjøre. Men folkefinansiering, det har kommet for å bli, det veks. Og det kommer sikkert til å ta nye former og utvikle seg på en måte som passer oss nordmenn bra. Vi trenger ikke gjøre sånn som resten av verden. Alt som trenger peng kan folkefinansieres på et eller annet vis. Så, da kan vi begynne med hvordan kommer dere i gang? Hvordan skal dere faktisk sette i gang en sånn prosess? Vi bruker å dele inn prosessen i tre biter da. Det er planleggingen, gjennomføringen og avslutningen. Det er veldig fort gjort å grave seg ned i teksten, når det du egentlig bør gjøre er å gå ut og markedsføre. Så det er litt viktig å være bevisst på at en dekk har dekt alle punktene som trengs. Og avslutningen har vi jo tatt med, fordi at det er ikke sånn at ting er over når prosjektet, når datoen har gått ut og det står 0 dager igjen. Da må man jo begynne å ta vare på de pengene man har fått. Man må ta vare på alle de som har vært med og støttet kampanjen. Man må fortsette å kommunisere hele veien. I bidrag så sitter vi jo med redaksjon. Så vi har jo chat, og vi har da redaksjon for både bidrag.no, vi har den for startskudd.no, og vi har den for lokalverdi.no. Og hver gang et prosjekt er ferdig, og det er belønninger involvert, så får vi spørsmål om dem i månedsvis. Og gjerne år etterpå, hvis de ikke har klart å kommunisere skikkelig. Det verste som er, det er hvis du svikter helt. Fordi da har du en der som har gått inn, som virkelig liksom har, det her liker skikkelig godt. Og så er han litt stolt, fordi han har vært med å støtte deg super tidlig. Han føler liksom å fortjene noe tilbake. Og så leverer det ikke. Så bryr du deg ikke. Har du ikke sagt takk engang, liksom? Sånn at det er viktig å huske på at alle de her giverne, da, hvis dere klarer å få inn 300 mennesker, så er det 300 folk dere må ta vare på. Det kan bli deres beste ambassadører, og deres verste fiender hvis dere gjør det feil. Sånn, ikke bli skremt, da.
Så derfor så er vi opptatt av det, og vi prøver å si fra til folk, og så er det så klart vanskelig kundeaktivere nå, altså. Det er ikke bare deres feil. Men, skal vi se. Så i planleggingen, hva er det en trenger å planlegge? Jo da, en skal jo skrive en prosjektbeskrivelse. En skal ha bilder og video. En må tenke på media. Har dere noen kontakter i media? Er det noen lokale media som vil engasjere seg? Hvem har lyst til å skrive en sak om dette? Det er kjempelurt å kanskje prøve å finne journalister som har skrevet om et lignende tema før. Eller ja, følge opp noen og prøve å få en relasjon med dem før dere er i gang. Altså, alt dere kan gjøre på forhånd, gjør selve gjennomføringsfasen lettere. Belønninger, hvis dere har belønningsbasert, er kjempeviktig. Det er kjempeviktig å tenke gjennom hvordan belønninger gir faktisk verdi, og hva kan dere legge på belønningene som kan gi en verdi for den som får den, uten at det egentlig koster dere så mye. Er det signaturer og sånne virtuelle high-fives, og, altså humor kan brukes hvis det passer med prosjektet, så klart. Er det besøk? Er det noe personlig oppmøte en plass? Altså, det er utrolig mye som dere kan gjøre som ikke koster så mye peng. Det tar kanskje litt tid, men det er jo investering i støttespillere deres. Så det ser vi liksom, det er mye uforløst potensiale i å lage gode belønninger. En må bestemme seg for hvordan plattformen skal ha. Og siden dere er her, så har dere sannsynligvis prosjekt som passer veldig bra i kulturen. Andre ting å tenke på er jo at har dere et prosjekt som kan gå ut i verden? Er det sjanse for at det er internasjonale folk som har lyst til å støtte? Så har jo kulturen støtte for å bruke internasjonale kort. Og det er jo ikke alle plattformer i Norge som har. Det er lurt å sjekke ut. Plattformen finnes ikke på engelsk, da, dessverre. Og det hender jo vi får spørsmål om det. Jeg håper vi får det en gang, men uansett, det er ganske lett å betale. Sånn at det viktigste er at den støtter deg. En kan jo med fordel planlegge veldig mye kommunikasjon før kampanjen lanseres. Det vil si, legge opp poster i Facebook som går automatisk, sånn at du kan oppdatere med nyheter underveis, men sørg for at det hele tiden skjer ting i på de her sosiale medier. Det er kjempeviktig. Som sagt da, målbeløpet, det må holdes realistisk. Det her er en litt sånn der generell regel. Dere har jo sett at du kan ta inn ganske mye mer på alle kampanjene, men hvis du har en ideell organisasjon, eller du driver med noe kultur, eller det er noe sånn der lokale små initiativ, så bør målbeløpet ligge under 20 000. Og det er donasjonbasert som er liksom den rette veien å gå. Hvis du har et produkt klart til produksjon, du er ute etter å markedsvalidere deg, eller du skal gi ut en CD eller en LP, det er ikke så mange som gir ut CD lenger, men det er masse LP'er, så bør du sjelden gå over 100 000. Det lønner seg ikke å satse for høyt. Det ser ikke ut som du er ambisiøs, det ser ut som du er litt urealistisk eller høy på deg selv eller noe sånt. Så lenge du ikke trenger mer enn 100 000, så bør du ikke gå over det. Og da er det belønningsbasert å velge. Trenger du penger for å liksom ekspandere, trenger du store summer, så er det aksje- eller lånebasert som er best. Og da må du ikke finne noen andre plattformer. Så jeg prøvde å lage en figur, da, for at, altså noe av det mest vanlige vi ser er at folk kommer inn. De har et målbeløp på 500 000. Og så har de lagt opp belønninger som kanskje, altså hvis du selger ut alle belønningene dine, så har du kanskje 10 000. Og så starter de kanskje prosjektet med å si, hjelp meg å finansiere drømmen min. Og det er litt sånn, hvem her er egentlig interessert i å bruke sine egne godt oppsparte midler til å finansiere drømmen til noen andre? Men likevel, altså, det skrives i så mange prosjekt. Så jeg tenkte, altså,
De her tre elementene henger veldig sammen. En må kjenne målgruppa si. Hvem er det som er interessert i at dette prosjektet skal realiseres? Er det dem som er interessert i det, som faktisk har betalingsviljen for det? Eller er det to forskjellige? Og jo flere profiler du klarer å lage, jo større rom har du når du skal begynne å tenke på belønninger. Så hvis du lager 5-6 forskjellige profiler, da, med for eksempel hvis du har et produkt for barn, så er det jo ingen barn som er interessert i å betale for det. Så da må du til de voksne. Men er det foreldrene, eller er det besteforeldrene? Eller kan du lage en belønning som er tilpasset foreldre, og en som er tilpasset besteforeldre? Eller hvis du skal lage... Jeg kan finne på et miljøart, men hvis du skal ha en gård, da. Hvis du skal finansiere grønnsaksproduksjonen din, så kan du tenke, hvor mange ledd i den næringskjeden er det som kan være interessert i det her? Og hva kan du gjøre for dem, for at de skal ha lyst til å støtte prosjektet ditt? Så det en kan være utrolig kreativ. Og så klart så må man jo tenke, altså, det lønner seg jo veldig ofte med sånne ting, at de store belønningene, det kan være noen sponsorplasser og sånne ting, så tar du kontakt med dem som er relevant først, sånn at de vet at det her det skjer. De har jo helt sikkert bare kunnet overført penger til dere rett på konto og fått den sponsorplassen. Men hvis du ikke gjør det over en plattform, så for det første så ser den barn ut veldig bra ut, fordi dere har samlet inn 20 000. Og så får dere, altså dere får både dem som vil sponse dere og dere, får liksom validert det ut i media. Så det er en måte å vise frem en relasjon som kan være nyttig for dere begge to. Så det er målgruppa. Og det her er helst å tenke stort, men definert. Altså, tenk kreativt, men definert. Produktet mitt passer til alle. Det stemmer ikke. Og det kan hende gjøre det, da. Jeg skal vise dere en video etterpå. Men selv om det gjør det, så er det ikke alle som, altså, det er ikke alle som skal betale. Du skal treffe markedsføringen din mot hver enkelt, hver gang. Så det er kjempeviktig å tenke på dere. Så hvis vi da går ned på belønninger, så må belønninger ha en pris som de i profilen din er interessert i å betale. Altså, verdiskapene går på at du klarer å lage noe. Altså, belønninger må føles verdifull utover den prisen, utover den dingsen den er. Det er spesielt når man går inn i crowdfunding. Du satser litt, du tror på noen mer enn å gå i butikken, sånn at det skal ligge en sånn der ekstra verdi der. Det er også veldig lurt å tenke knapphet og unikhet. Kan de som bestiller på forhånd få noe som de som kjøper det etterpå ikke får? Det kan være signaturer, det kan være farger, det kan være klistermerker, altså et eller annet. Det avhenger veldig av produktet, så klart. Ja. Men vi har en fyr som selger veldig mye LP-er. Og han har sånne splatter-LP-er med fancy motiv. Og dem får du bare kjøpt i folkefinansieringskampanjen. Og så kan jo alle etterpå kjøpe en vanlig svarten. Men de som har en splattergrønn LP, de var først ut. Da blir det jo en samleobjekt, liksom. Så det er lurt. Og de, ja, det går på knapphet. Vi har en som jobber i Bidra som driver med gamification. Jeg tror knapphet er favorittordet hans. Jeg hører det hver gang jeg snakker med noen, så er det knapphet. Fordi vi er jo bare mennesker. Vi har veldig mange sånne her. Ja, hvis det står få plasser igjen, eller det her er den siste sjanse, eller kun for få, altså, det er noe i oss som tenker at den må jeg ha, selv om du kanskje ikke må det, men utnytt sånne ting. Og så da, målbeløpet. Målbeløpet må være en kombinasjon av det minste behovet dere har, det som er realistisk med tanke på det målgruppa dere har, og så kan dere bruke noe som heter bonusmål, som en måte å drive kampanjen videre på etter at dere har nådd målet. Og så må det så klart stå i stil med hvor mange belønninger dere har lagt ut. Hang det her liksom litt på greip? Yeah. Ja. Det var godt, Erik. Veldig kontant. Ja. Men det er litt det, for det skal gå helt ned til det der. Hvis ikke jeg kjøper den her nå, så får jeg den aldri, liksom.
Sånn at vi har, ja. Så vi, det er mange som kjører på at for eksempel de 21. da, det er bare 20, for du kan sette maks antall på hver belønning. Så de 21. de får den til en sånn superbillig pris, og så får de til og med sånn her takkekort ved siden av, eller et eller annet, eller det blir hengt opp på veggen på kontoret vårt, eller altså sånne ting i tillegg. Da er det bare de 20, når det er gjort, så er det gjort. Da må du betale mer. Så man kan skape det både med den priseffekten og med den ekstra verdigreier-effekten. Jeg tror egentlig at vi tar pause der, ja. Funker det, eller? 2 minutter før tida, ifølge den her, da. Ja, yay. Da er det kake, visst nok, og så...
skal vi starte igjen da, eller? Det? Ja. Hallo, hallo, hallo. Takk, Annike. Skal vi se. Jeg tror kanskje at jeg går litt fort frem da, innimellom, når jeg snakker. Dette er jo jobben min, det er her jeg driver med hver dag, så jeg tror at alle andre vet sånn cirka det samme som meg. Det er ikke sikkert dere vet egentlig hva bidra og startskudd og lokalverdi og alt det her er for noe. Bidra er jo en crowdfunding-plattform på samme måte som Kultur av Flokk. Og det var det vi startet som før jeg begynte, og det var liksom det som var utgangspunktet. Men så i 2016 så fikk Jan Olav, som sitter her, den geniale ideen at folkefinansiering, det går jo rett inn i kjerneverdien til det banker driver med. Det er jo dem som driver med peng. Dette er jo noe bankene bør tilby, fordi sånn som Janneke sier, alle bankene har et gavefond. Og med en folkefinansieringsplattform så kan de maksimere det som de deler ut i gavefond og få mye mer oppmerksomhet rundt det da. Tenkte Jan Olav omtrent sånn. Så han ringte da DNB og klarte å overbevise dem om å bli med på det. Og sånn ble lille bidrag, teknologileverandør til Norges største bank. Og så klarte han å overbevise Jannike i nesten på samme tida. Og så med startskudd så har vi en ganske stor avtale hvor vi driver redaksjon, vi styrer på, de hører etter oss, vi passer på, ja, krangler inn mellom, men stort sett så er de veldig fornøyd, vi er veldig fornøyd, det er veldig artig. Og så har Jannike og Kultura bare laget sin egen plattform med altså, minimal hjelp. Det har bare gått, og de får jo til det samme mot sine type kunder. Og så har vi gått ut til flere banker etterpå da, men sånn at så det er derfor jeg er her da. Fordi på den ene siden så har jeg den erfaringen med vår egen plattform. Og på den andre siden så er vi veldig opptatt av teknologien. Vi sitter hele tiden og prøver å gjøre plattformen så brukervennlig som mulig, så trygg som mulig, så fin som mulig. Så derfor tenkte jeg at nå tar vi en litt liten pause fra de her fargerike slidene mine, og så ser vi hvordan plattformen faktisk ser ut. Da tok jeg det prosjektet som er aktivt i dag, som jo er veldig søtt. En bildebok om miljøet, som jo er helt innenfor alt verdigrunnlag. Det øverste kommunen har fått inn så langt, 800 kroner, det er 1% av målbeløpet, og det er 6 euro. Det vil si at det er ganske små beløp, men det er mange folk. Og så har de da 26 dager igjen, og den nedtellingen med dager der er jo en del av det som er med å skape dette rushet, at du må støtte akkurat nå. Du har bare 26 dager på det. Om 27 dager er det for sent. Det er viktig fordi at i crowdfunding, altså den kurven som er når det kommer til donasjoner, er at du har en kjempestor, en masse donasjoner på toppen. Og så går det nedover, så går det nedover, og så stabilt, lenge ligger det og vaker sånn der. Til en skikkelig rush de siste par dagene, eller kanskje den siste dagen. Så det er viktig å huske på når dere skal ut, da, at dere trenger ikke å få panikk om det liksom flater ut litt. Det er helt normalt, men det er viktig å sette inn støtet de siste dagene. Så nå er det få dager igjen, siste frist. Ja. Vi har en sånn knapp der, bidra nå-knapp. Men denne prosjektet har jo belønninger. Og Vi har enda en bidra nå boks. Denne er helt ny, så vi er veldig stolte av den. Det er sikkert litt rart å være stolt av en firkant på en skjerm, men altså, sånn blir man jo. I det feltet der da, så kan man skrive hvor mye man skal gi, og så velger det her om du skal gi med VIPs eller kort. Det virker så banalt, men det er så viktig, og spesielt hvis det er donasjonsbasert, at folk bare skal gi. Det må være så enkelt som mulig. Og problemet vi har hatt før, det har kanskje du opplevd, er at det er fryktelig vanskelig for folk å betale med kort. De finner ikke hvor de skal trykke på for å betale med kort. Men nå gjør de det. Kjempeenkelt. Så når du trykker på en av de her, så bare liksom snurr den rundt, og så fyller du inn kortdetaljene dine. Og så, pjong, har du betalt.
Det er kult, altså. Fjong! Jeg kan ikke si vips heller, ja. Ja. Siden det er mye banker som gjør dette her, ja. Vil det vært mulig å gjøre, altså på netthandler så er det noe sånn at Klarna kommer inn og du kan bare trykke betal, ja. Fakturaen betal. Mm. Ja, det flere ting da. Det ene er jo at altså med faktura, hvis det faktura du tenker på, så er det ikke sånn spesielt. Det er ikke så mange faktura, folk som har selv lyst til å sende ut faktura på donasjoner til ideelle organisasjoner. Fordi det er en risiko derfor at det blir en inkassosak på at du har tenkt å gi penger. Sånn at det er noe sånn etisk, ja, det er litt sånn etisk skyggeland. Men vi jobber jo med å få på plass at det er mulig for bedrifter å få faktura. Fordi hvis en bedrift har lyst til å sponse et prosjekt, så vil de ofte helst ha det, for det er best. Men for privatpersoner å få faktura på en donasjon til en organisasjon, det blir det nok ikke med det første. Og Klarna er i hvert fall ikke interessert i det. Men ja, så ja. Ja. Ja, ikke sant. Nei, det med faktura er en sånn, ja. Det er ikke, ja. Det er mest den der etiske greia, så, ja. Kanskje man kan ha et annet prosjekt mot bedrifter? Hvis du ønsker å bruke faktura, ja. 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 Det kan man gjøre på denne vis. På plattformen i dag så har vi ikke den muligheten for å legge ut faktura til bedrifter heller, men det er jo interesse for det. Og jeg tror at jeg ville ha gjort for eksempel støtte til idrettslag og sånne ting, at da har de kunnet brukt plattformen enda mer. Så, men vi får se hvordan det utvikler seg. Jeg vet ikke, siste nytt. Ja. Forstår jeg det riktig her, at man ikke trenger å opprette en bruker eller login eller noe? Det gjør du. Når du har trykket på donert, så kommer du til en kvitteringssida. Som det står, takk, takk. Har du lyst til å få kvittering tilsendt på mail, så er det et felt for å skrive i e-posten din. Og da har du i praksis en bruker. Neste gang du kommer tilbake, så blir du bedt om å opprette et passord. Fordi da husker han e-posten din. Og da vil du finne en liste over transaksjonene dine. Sånn at du trenger ikke å gjøre noe nå, du trenger ikke gjøre noe neste gang engang. Men den dagen du vil ha en bruker, så vil du finne igjen transaksjonene dine på den e-posten, tror jeg. Eller, ja. Så det betyr at folk som ikke vet noe om crowdfunding eller har en e-kulturaflokk, kan ikke donere? Ja, det kan de. Mm. Og Kultura tar jo imot med internasjonale kort, for vi bruker en hyggelig Stripe. Og så kan man jo, hvis du er logget inn når du betaler, hvis man, ja, så og man ikke vil at det skal vises på giverlista, så kan du alltid velge der at du vil være anonym. Sånn at hvis du ikke vil ha navnet ditt av en eller annen grunn, da vil det ikke være synlig for andre som går inn på prosjektet. Vi har en sånn felt der som heter bidrag, og da vil du ikke stå der da. Heidi, Jannike har støtta. Så hun er ikke anonym. ja, så der vet du. To kommentarer til meg. Det går an å legge inn kommentarer. Ja. Kanskje den er feil. Og man kan se team da. Dette er de to som har opprettet prosjektet, så man kan være flere som jobber med samme prosjekt. Da er det en som er hovedeier, og så kan han invitere flere inn. Det er jo en veldig praktisk funksjon. Men det vi skulle se på da, for det var noen som lurte på det her med belønninger. Her har han jo satt ganske mange belønninger, for å si det sånn. Men her er da en signert bok som blir gratis levert. Tre personer har bestilt den, og den koster 150 kroner. Og det står, den blir levert ca. 31.8. Det er veldig viktig å sette på en estimert leveringsdato, og det er sikkert bedre å liksom estimere litt lenger unna enn det egentlig er. Det, gode nyheter er bedre enn utsatt nå igjen. Ja. Skal du ha den? Her kan man logge seg inn, og så kan man registrere seg. Og den er jo veldig da. Du kan registrere deg med sånn, eller
du kan logge inn med Facebook. Så det veldig enkelt. Det var egentlig bare det, eller det vi kan se på da, jo. Når vi først her. Det jo teksten da, fordi her har du da en overskrift. Du har en sånn kort beskrivelse, sånn Twitter-format liksom. Og så har du hovedbeskrivelse her. Og det er jo den man må jobbe med, det er jo der du blir presentert. I den her, det går an å legge inn en video på forsidebildet, det har ikke de gjort, men da vil den videoen ligge øverst. Den her er jo veldig søt, den er jo veldig fin, men vi skal se på... Vi skal gå tilbake på presentasjonen og se på noe. Der. Sånn. Fordi det er veldig viktig. Jeg skal ikke gå gjennom hele prosjektbeskrivelsen på det viset her, men den første setningen er superviktig. Jeg har tatt med tre eksempler. Jeg skal ikke lese opp alt, men hvis vi begynner på den første da, i grønt, så begynner det så vakkert. I det øde slettelandskapet Karoo i Sør-Afrika håndlages de vakreste engler av lokale materialer. Merino-ull, strutsefjær og ståltråd. Og med litt glassperler og paljetter her og der. Det er veldig hyggelig, men dere aner enda ikke hva de skal samle inn penger til, ikke sant? Dere har kanskje blitt satt i en hyggelig setting, og det er fint det, men dere vet ikke hva som skjer. Det neste, og jeg er litt slem med meg selv som tar med en som står på boken, nei, nynorsk da, men vi er en bittelita møbelbedrift fra Hardanger som har fått tilbud om å delta i den store møbelmessa Stockholm Furniture og Light Fair i februar 2019. Denne sjansen dukket plutselig opp. Som en bedrift i oppstartfasen har vi ikke budsjett, og så videre og så videre. Dere har liksom skjønt greia her, men hvor kommer jeg inn i bildet liksom? Det høres jo dritkult ut liksom. Min rolle her da. Og så har vi den siste, som i gult. The Lift Project trenger din hjelp til å revolusjonere mensen. Vi jobber med å få nedbrutbare bind og truseinnlegg ut i butikker i Norden. Jeg vet ikke om dere ser forskjellen på de tre. Ja, ikke mensen, men altså, det som skjer, ikke sant? Den berømte alle de lagene av den løken. Altså, du må skrelle ned prosjektet ditt. Hva er problemet, og hva trenger du hjelp til? Altså, de her trenger hjelp til noe så ambisiøst som å revolusjonere mensen. Det er ikke sikkert det de... Altså, men det fenger, ikke sant? Da er du inne på noe tema satt. De som er interessert i det, de vil lese videre. De vil tenke, ha, hvordan kan jeg bli med på det her? Jeg vil også gjøre det. Og så er det kult at det er mensen, som er kanskje litt sånn her tabu å snakke om, så blir det litt ekstra gøy. Eller skummelt. Eller gøy. Og så har de i neste setning forklart nøyaktig hva de skal gjøre. Uten noe fiksfakseri, det er ikke noe tøys. Det er altså ganske enkelt en ny type bind- og truseinnlegg. Det er liksom veien da, fra de der to til den, det er den løkskrellingen. Og når dere har gjort det, da har dere lagt grunnlaget for alt resten. Da sier dere det nesten selv. Fordi da må dere, okay, da må dere da begynne å forklare vel. Hvor er de her laget hen? Hvordan skal det skje? Hvor mange må du kjøpe? Bla, bla, bla. Det er jo så klart belønninger. Og, du må beskrive teamet ditt. Altså, alt det kommer av seg selv, men du har liksom satt scenen. Det her, all nøyaktig det her, er det vi skal gjøre. Ikke noe fiksfakseri. Nettopp. Historiefortelling. Og det er jo en av de store tingene vi driver med hele tiden. Det er historiefortelling. Leseren skal være i fokus. Dere kan bruke bilder, illustrasjoner og farger. Dere må fortelle hvem dere er. Vi får inn kjempemange prosjekt hvor det står sånn her «Jeg skal gjøre noe stort». Men det står aldri hvem du er. Det står ikke noe om altså, «Hvordan kan jeg vite at du kommer til å klare det her?» De som skal revolusjonere mensen, de har ikke snakket så mye om seg selv heller, men de har visst i alt det de gjør at verdikjeden er på plass. De har en leverandør, de har hele pakka på plass. Du vet at dette kan de gjennomføre.
det hender vi får inn ting som at det er mange ute her som skal redde verden, ikke sant? Det er jo i bransjen vi er i, mange av oss. Men når det står jeg skal ta hydrogen et eller annet, og det er veldig viktig, og alle båtene i verden kommer til å gjøre det her, fordi da blir verden miljøvennlig. Da skjønner vi ingenting, ingen av oss, og det blir ikke noen peng. Så fortell hvem dere er, og hvordan du skal gjøre den hydrogenet sånn at verden blir miljøvennlig. Det, altså, det høres veldig banalt ut når jeg sier det, altså, men du har kanskje sett noe du og Jannicke. Det er alltid noe sånn der, det mangler noe da, og det må dere huske på. Og alt starter med løken. og så er det jo sånn at alt du skriver blir 1000 ganger mer effektfullt når du sier det, eller illustrerer det. Og da skal vi se for litt video. Vi har mange fine eksempler på gode videoer, så jeg har bare tatt to ganske forskjellige. Og vi tar den her først da. Dette er en ny video, det er en aktivt prosjekt på en av de her lokale plattformene vi driver. Det er fra Kongsberg, eller? Eller noe sånt? Hønefoss. Jeg er ikke så god på sånn østlandsk geografi. Hver dag. Her da. Ja, men var det fint her i Hønefoss? Ja. Kanskje vi skal besøke bryggeriet? Ja, kanskje det. Men det er jo ikke noe bryggeri i Hønefoss. Ikke før nå blir det bryggeri. Vil du bli med oss? Marianne ser en drømmen om et bryggeri i Hønefoss. Yes! Ta del i eventyr nå, og hete lønninger. Humbrygg, ølglass. Hete t-skjorter. Ølsmakinger. Bli med på laget. Og så lager vi et bryggeri i Hønefoss sammen. Sammen. Sammen flyr vi mot nye høyder. Er det bra? Ja, det er bra sagt, takk. Skal vi ikke se det her da, kanskje? Jeg har det med for den er hysterisk morsom. Men den viser jo at du trenger ikke å være sånn her tipp-topp på videoredigering for å få til noe som er bra. De har vel ikke kommet i mål enda, men jeg skal ikke se bort fra at de klarer det. De er jo litt i grenseland sånn, ja, lovmessig sett da, med øl og sånne ting. Så jeg lurer på om den ølsmakingen, at de faktisk tok den ut. Jeg er ikke helt sikker at de ikke har det som belønning. Det er en annen diskusjon. Noen som har gått litt mer ja, litt, på den andre skalaen i ja, godt filmarbeid, kanskje? We'll be right back.
Sånn kan det også gjøres. Hello, my name is Harold. I am the CTO and one of the co-founders of MovieMouth, an affordable cinema. We want to create... Dette jo en av de største prosjektene som har vært på startskudd på DNB sin plattform. Og den videoen, den sier jo ingenting, men den setter jo helt i settingen om at dette er noe du føler du må ha. Selv om du absolutt ikke må ha det. Jeg har kjøpt den, jeg har aldri brukt den. Men det funket på meg. Og der hadde man de aller første. De kostet 179 kroner. Det var kanskje de 200 første. Og så gikk de opp 50 kroner på de 200 neste. Så gikk de opp 50 kroner. Så de hadde ganske mange belønninger, men bare sånn litt økning. Så da følte man seg jo superheldig når man var en av de 200 første. Så... Ok. Det var dem. Ok, så har dere planlagt og planlagt og planlagt. Dere er endelig klare til å lansere. Dere trykker på publisere-knappen. Prosjektet live, det er jo ikke helt sånn, fordi noen av oss må godkjenne det først. Men så er prosjektet live, og så skjer det ingenting. Fordi det er ingenting som skjer før dere faktisk har begynt å spre det. Før de første, første donasjonene begynner å komme inn. Og det er bestemt en sånn lite antiklimaks med en gang. Men så ruller det på, for dere har jo gjort jobben deres. Men som Jannike visste fra, denne tegningen, denne spiren som skal vekse, den gjelder seg gjennom hele prosjektet. Dere må være offline, dere må snakke med folk, dere må være aktive online nesten hele tiden, dere må svare på spørsmål. Det er veldig lurt å analysere litt hva som funker og hva som ikke funker. Det går an å endre på ting for å få det på tilbakemeldingen dere får, tilpasset det dere driver med. Jobb med budskapene deres hele tiden. Feire alle de små seierene dere tar underveis. Og være aktiv hver eneste dag. Og så er det sånn da at en kan jo planlegge og sånne ting, men så skjer ting. Verden skjer. I 2017 så var det en svær stein som datt ned en stand på Vestlandet. Jeg har ikke noe kusse på den, jeg. Og fordi den steinen hadde et så spesielt navn, så ville de få den opp igjen. Det var så klart Trollpikken. Trollpikken datt ned, den ble vandalisert. Steinen mistet potensen. Det er utrolig mange ordspill som gikk i media. Og de gikk rett inn, altså det her var en lørdag, tror jeg, så de kom på startskudd, og da var startskudd ganske ny. Så da var vi jo på hele tiden, for alle ville at dette skulle funke. Så de var på lørdag, og vi fikk ut prosjektet, og det var så klart et eller annet som gikk gærlig, men vi fikk nå ordnet alt. 1246 mennesker synes den steinen måtte opp igjen. Men det er ganske absurd, da. Sånn at alt jeg fortalte dere nå, de gjorde ingenting av det. Altså, de behøvde jo ikke det, fordi den steinen den var så symbolisk viktig for hele lokalområdet, da. Så hvis dere er så heldige at dere driver med noe som er så viktig, så bare slapp av. Går til seg selv. Hvis dere ikke er det, så må dere jobbe. Det er jo budskapet her i dag. Og så når dere målet, så klart. Prosjektet skal avsluttes, og dere må ikke si takk. Og dere må si takk masse, for det er mange folk som har vært heia på dere. Dere skal ta vare på kulturaflokken deres. Vi har stjert ordspillet til den gode mannen. Og alle de her giverne, det er fanklubben deres. Det er heia-gjengen. Så dere må ta vare på den. Så det er en klisjé da. Men det er nå jobben begynner. Nå skal det sendes ut, nå skal det leveres, nå skal det takkes og ordnes og sånn. Vi kunne sikkert ha snakket veldig lenge, men jeg tenkte etterpå så kan vi ta heller noen sånne runder med dere som har kanskje noen prosjekt dere har lyst til å dele, så vi alle kan høre litt. Kanskje alle kan dele litt tanker. Til slutt så har jeg bare tatt med 10 tips fra folk som har vært innom noen av plattformene våre. Det første er, du må vite hvorfor du crowdfunder. Hva er målet? Er det pengene, eller er det markedsføringen? Eller er det noe annet? Er det det du skal gjøre med pengene, eller
det er mange grunner til å crowdfunde. Det er ikke bare de pengene du får på konto. Markedsføringer, markedsvalideringer, det er like viktig. Det er viktig å bruke sosiale medier. Hvis dere googler hvordan lykkes, bla bla, så er det liksom Facebook og sosiale medier og sånne ting. Men ikke glem alt det som skjer offline. Ikke glem alle dem dere kjenner utenfor internett. Bruk andre sine erfaringer. Se på andre kampanjer, både de som har gjort det bra og de som har gjort det dårlig. Følg med på konverteringer. Konverteringer, altså hvor man går inn på siden, og hvor mange av dem donerer faktisk. Det er sånn Google Analytics-opplegg. Og det går an, for dere som er interessert i sånn, så går det an å legge inn både noe som Google Analytics-ID, og det går an å legge inn sånn Facebook-piksel, så du kan tracke det som skjer. Det skjer som du kan det. Begrunn målbeløpet ditt. Folk må skjønne hvorfor du trenger så mye penger. Det må være sånn rasjonelt, sånn som jeg snakket om. Husk lokalavisene der du kommer fra. Selv om du bor i Oslo, så er det ikke sikkert du kommer fra Oslo. Ikke glem dem som er hjemme der. Det er folk der som du kanskje ikke husker på lenger, men som husker på deg. De vil kanskje også støtte. Ha et mediekitt klart. Det henger litt med det, da. Men altså, forbered pressemeldinger, tenk litt vinklinger som journalister kan bruke, og gjøre ferdig så mye som mulig. Det er mye større sjanse for at dere får en artikkel en plass, hvis dere har skrevet den selv, på en sånn måte at det er lett for redaktøren å bare tilpasse den til sin avis. Så altså, så mye jobb som mulig. Fortell en engasjerende historie, gjerne i bilder, gjerne i film, gjerne være litt morsom. Husk attraktive belønninger. Og dere kan godt operere med et internt mål, altså hva er det målet dere har for prosjektet, og hva er målbeløpet som utenfor. Det trenger ikke være det samme. Det, og mål er ikke bare målbeløp, det er også kanskje mål på antall givere, eller nye Facebook-følgere, eller ja, større mailingliste. Det var det jeg hadde. Lykke til! Spørsmål? Takk. Ja. Ja. Den bør ikke være for lang. Vi anbefaler sånn 45 dager. Det er statistikk på det, men den statistikken er jo veldig avhengig av hvilken type kampanje det er. Så, men altså, en måned til 45 dager, det bør ikke være noe lenger enn det, hvis det ikke er en grunn for det. Ja. Ja. skatt, så skrev skatteetaten et notat i 2013, så det er jo litt utdatert. Men i prinsippet så er det, hvis du driver en business og du får en penger til businessen, så er det skattepliktig. Og hvis du selger noen ting, så er det jo momspliktig. Så det må man jo tenke på sånne belønninger som selges. Og hvis det er organisasjon og non-profit, så er det vel ikke skatt. Så, ja. Er det skatt på selve LP-a da? Bøker er jo ikke moms på. Sånn at da er det jo ikke det. Ja. Men det går jo inn som en inntekt i firmaet. Sånn at, men da er det jo bare sånn, det er jo inntektsført. Så da fikser de det der. Tror jeg, ja. Det kommer an på hvilken type organisasjon du har, eller ja, det vet ikke vi. Det avhenger jo veldig av ting ute. Mm. Er det noen som har noen prosjekter? Har du lyst til å dele? Du virker som du var klar på et prosjekt. Ja, altså, jeg har... Hei, jeg heter Odd Eirik Eriksen. Jeg har et prosjekt som... jeg vet ikke helt hva det er, jeg tror... Ja. Skal jeg begynne på nytt? Mitt navn er Odd Eirik Eriksen. Jeg har et prosjekt som går ut på å skape en bevegelse mot ensomhet og utenforskap. Så jeg har kalt det innenforskap. Så fint. Så jeg vet ikke helt hva det skal være, men jeg vet at vi trenger det. Ja, ikke sant. Så bra. Har du hadde tenkt på crowdfunding før, eller? Ja. Ja. Så bra.
Vill jag nej. Bara kom. Vill du dela något mer vill eller Ja. Jag lurer på vad slags belöning jag kan ha. Rätt och slett. Inte sant? Jag har sånn, det är det som är min Det var det som slog mig. Hur vinner vi hem där? Skape møteplasser for folk. Mm. Og markedsføre det. Folk mener du da hvilken aldersgruppe alle? Eller barn, unge, eldre? Alle. Alle som ønsker flere relasjoner med nettverk. Så det jo det en fin plass å starte. Altså definere et par relasjoner som du kanskje tenker mest viktige. Altså si barn som ønsket seg besteforeldre, eller og så jobb utifra det, så hvilke relasjoner, så hva kan vi gjøre for dem, og så kanskje fokusere på den ene type relasjon, og samle inn penger til at folk, ja, barn og besteforeldre kan møtes der, og så samle inn penger til vafla, liksom. Altså, hvis du skjønner, fordi da må det ned på et nivå som er så lavt at folk kjenner at mine penger som jeg gir til der, går faktisk til et menneske. Som jeg kan se bilder av etterpå, hvis det er relevant. Kan være en, ja, kan være en plass å begynne. Fordi hvis det blir for stort, så er det vanskelig å gi, fordi du føler at du gir i et stort hull av, og du vet ikke hvor det går hen. Så det, men vi har hatt noen som har prøvd noe lignende før, og det er vanskelig å markedsføre, fordi det er så stort. Jeg har noen konkrete ting også som jeg ønsker å gjøre. For eksempel camp innenforskap. Ja, ikke sant? Og forskjellige konkrete aktiviteter. Ja, ja, men da tror jeg det er en perfekt plass å starte. Mm. Ja, men jeg vil si en ting til. Ja. altså, det som jeg har da som en belønning, det er at man kan bli medgrunnlegger av bevegelsen. Ja, ja. Så da kommer du med på lista over grunnleggere da. Det er jo veldig kult da. Ja, og da får du en diplom eller noe sånt. Eierskap. Nesten aksjebasert her nå. Nesten. Veldig bra. Ja. Ja. Hei, jeg heter Ida. Jeg har ganske høy stemme også. Hei, hei! Oi! Jeg heter Ida, og jeg og partneren min, Jon, skal starte en filmfestival i Oslo, som heter Aslo Film Festival. Jeg har tatt med et litt hefte. Sånn ser den ut. Den starter i oktober i høst, og målet vårt med den er at vi ønsker å skape en filmfestival som er for folk flest, ikke bare for industrien. Det skal være en festival hvor vi bruker film som en inngang til å skape en større debatt rundt viktige samfunnsaktuelle temaer. For eksempel miljø, eller flyktningkrisen, og så videre. Og så velger vi filmer som har et positivt budskap, så at publikum blir inspirert og får mulighet der og da ved et sånn skreddersydd arrangement rundt filmene til å sign up for eksempel å bli flyktningguide, eller å lære om kompost, og så videre, der og da i kinosalen. Ja, så det er prosjektet vårt, og vi trenger penger, så derfor er vi her. Så bra. Det er veldig, en ting er å selge billetter, liksom. Og så lage billetter med noe ekstra, altså VIP-opplegg, eller mulighet til å bestemme et eller annet, men dere har sikkert tenkt en del selv på det allerede. Vi har egentlig ikke tenkt noe særlig på å bruke crowdfunding, ja. Så vi har søknader inne hos NFI og Fritt Ord og slike ting. Ja. Og dette var det Bykuben som sendte oss på dette kurset her. Ja, så gøy. Så det er veldig, de er veldig flinke. Men jeg har bodd i USA i mange år, og der bruker de crowdfunding mye. Mm. Så jeg er veldig kjent med den ideen og veldig åpen for det. Ja. Og det jeg liker best med det er jo det at man kultiverer et publikum. Så man får liksom dobbelt opp. Du får pengene, men du får også du får så stor følgeskare da, av det. Ja. Men da kan vi ta det spørsmålet du stilte. Hvor lenge kan en kampanje være? Så hvis du bestemmer deg for å selge alle billettene til festivalen på en plattform, da vil man kunne sette den mye lenger enn 45 dager. For da kan jo det være den plassen dere selger billetter på. Da kan du ha, ikke sant, alle har jo sånn early bird, bla bla bla. Det er veldig tidlig når de går vekk. Det er veldig lett å bestille. Og
det jo ikke noe stort, altså uansett hvor man skal selge billett, så det jo en slags gebyr. Men det blir jo ikke noe større her, det jo mindre, tror jeg, enn Ticketmaster, liksom. Ja, altså, man kan ha litt billettpriser hvis vi kjøper tidlig, det en god idé. Ja, ikke sant? Altså, og det sa jeg ikke, men alle belønningene er laget sånn at de kan skjules, sånn at når en er solgt, så kan du skjule den, så du slipper at den ligger der. Og så har vi jo det her med bonusmål, da. Du kan si at det første målet er 100 000, og hvis vi når 100 000, så er det flere belønninger som blir tilgjengelige. Så det kan jo være at, at det arrangement på den festivalen som kunne bli tilgjengelig hvis du ikke får så, så mye penger eller selv så, så mye billetter. Så det kan man jo trikse litt med i det tilfellet. Så det kan du ikke jo tenke på. Vi, ja, vi selger jo en del noe av den orgelinnsamlingen eller annen plass, så de skal jo ha veldig mange millioner. Men de selger nå en del konsertbilletter gjennom her, for da blir det veldig synlig for alle hvor mange som er med, hvem som har kjøpt. I tillegg til at de da får, får solgt, altså en plass å administrere billetterne på. For da får jo personen en kvittering, og du har informasjon om den. Ja. Kult! Så det går. Ja. Og så festivalen er i oktober på Vippa, da må alle komme. Jeg heter Morten Willemsen. Jeg har etablert en sjakkforening for barn og ungdom. Så alt det du sier til meg nå er nytt da, så jeg bare lurer på hvordan kan vi komme i gang med det? Hva kan jeg gjøre for noe for å da, komme i gang med det da? Ikke sant? Da går vi på, går vi hit da. Og så, det funker. Og så går du dit, start prosjekt. Når du kommer dit, så må du da være innlogget. Og så blir du tatt gjennom hele registreringsskjemaet. Jeg kom på at det var ikke min PC, så da, ja, jeg skal ikke gå inn på det nå. Men så enkelt er det. Der starter du. Må man ikke sette opp møte med dere først? Nei, nei, nei. Du bare registrerer selv. Og så kommer Jannik etterpå. Jeg tenkte jeg skulle si noe, men du hadde et spørsmål der bak. Det er ikke et spørsmål, det er bare det, en ting. Å ja, men da kan du få dele det først, og så skal jeg si noe etterpå. Hallo, jeg er Julius. På vei hit, altså jeg jobber i Horten, og på vei hit i dag så leste jeg gjennom e-posten for å bare liksom bli påminnet om programmet. Og så fra Horten så tar jeg båten over til Moss. Og så går jeg, så setter jeg meg i setet med liksom det var fin utsikt. Og så når jeg setter meg i setet, så lå den lille lappen her. Det er en 200-lapp som er rullet sammen. Og så har den en sånn, den er sånn binders på begge sidene. Så jeg fant den og så tenkte jeg, ok, det er sikkert flere 200-lapper i en rull. At det var, jeg begynte å bli grådig. Og så åpnet jeg opp den bindersen. Altså det, av og til så skjer det sånne merkelige ting i livet, ikke sant? Som man ikke helt skjønner hvorfor. Jeg har ikke skjønt hvorfor det her skjedde. Og så åpnet jeg 200-lappen. Og der, her inni 200-lappen så er det en liten lapp. Så det er limt på et sitat. Og så står det: A wise man should have money in his head, but not in his heart. Det synes jeg var en veldig interessant avslutning her. Jeg skal si to ting. Jeg skal takke Mali, men før jeg gjør det skal jeg si en ting til dere som er her nå. For nå i løpet av kvelden så har det vokst fram den glitrende ideen at hvis nå sitter noen her som har et prosjekt som de har lyst til å crowdfunde og som vil gjerne få testet ut ideen sin og lære litt mer, så kan vi lage en workshop for dere i løpet av de nærmeste par ukene som dere kan komme og få lov til å diskutere og prate og sparre med de andre som er der. Og da blir det folk fra oss i Kultura og fra Bidra som gjør det sammen med dere. For det fikk vi innmari lyst til, så det har vi nå spontant klart å finne på. Og skal vi se, Thomas, er du i nærheten?
Thomas? Thomas skulle være ved utgangen og notere seg opp de som har lyst til å bli invitert til den workshopen. Så da må han bare dukke opp og være der med listen med alle navnene, og så skrive opp de som vil bli innkalt til den i løpet av et par ukers tid. Så skal jeg si... hva skal jeg si om streamingen, Stian? Må du hjelpe meg? Hvis det var noen av dere som ikke fikk med dere alt, eller som kjenner noen som kanskje burde ha interesse av det, så kan dere se alt i opptak på YouTube-kanalen vår eller på Facebook-siden vår. Ja. Og nå har jeg en presang til Mali. Og jeg tror jeg må pakke opp og vise frem litt her. Det er et sånt kultur av bærenett som forhåpentlig alle sammen har fått. Og hvis dere ser, der er det løvetann. Og den løvetannfnokken, det var altså den opprinnelige logoen til Kultur av Bank. Og man kan ha mange slags forhold til løvetann, men en ting som er sikkert er i hvert fall at den sprer seg noe skikkelig. Hvis den først liksom får fotfeste seg, så sprer den seg skikkelig. Og det tenker jeg er noe av symbolikken i den logoen. Det hører jo med at bidrag har løvetann i logoen da. Og nå har jeg ikke mer enn to hender, så nå blir det litt vanskelig. Men oppi denne posen her nemlig, så er det noen interessante ting. Det er altså en flaske med eplemost fra Epleslang, som var en av de kundene som Kultura har vært med på å hjelpe i gang. Og så har vi te fra en annen Kultura-kunde som heter Norgard Aukrust. Og så har vi... Her er altså verdens kuleste egg fra den nylagte gårdsegg fra herfra. Og hvis du ser oppi der, Mal, du må nesten se på dem, det er altså egg fra forskjellige høner. Så i mange forskjellige farger og nyanser, og med en liten fjær oppi. Så det sier noe om de kundene vi har i Kultura. De er helt unike og lager fantastisk flotte produkter. Og så var det en ting til her. Det er altså fra en av de andre fine kundene våre, en ekte geitost fra Omang Søndre. De laver biodynamisk ost, og jeg er for øvrig andelseier der, kan anbefale det, det er kjempegøy. Kan gå på bondens marked og kjøpe varendes der. Så den må du kose deg med, Mali. Da tror jeg ikke det var noe mer, nei. Så da sier jeg tusen takk.